I dag skal dere få være med meg når jeg tester en ny maske fra May Beauty. Som dere kanskje husker, så testet jeg jo The Incredible Face Mask sist gang. Det var den svarte maska som da fjernet hudormer og død hud. Jeg var jo super fornøyd med den. Mats fikk jo til og med prøve, han var også veldig fornøyd. Så nå har jeg veldig store forhåpninger til The Incredible Pore Mask fra May Beauty. Dette er da en maske som skal rense opp i porene, som skal fjerne og suge ut overflødig talg og olje fra huden, og da gjøre porene dine mindre synlige. Jeg har veldig sånn synlige porer, særlig på haka, som jeg er litt misfornøyd med, så jeg gleder meg egentlig til å få teste den her i dag. Så dette er da en gjørmemaske som skal få lov til å virke på i ca. 15-30 minutter. Og den skal da gjøre huden myk og glatt, og da fjerne den olja og den talgen som kan dekke, eller på en måte stoppe til porene da. Så den her, den har jeg store forhåpninger for. Jeg har hørt veldig mye positivt om den rundt omkring på nettet. Jeg var jo litt skeptisk på forhånd når jeg testet den Incredible Face Mask også, fordi når så mange er så positive, så blir jeg automatisk litt skeptisk. Det er litt kanskje teit egenskap, men sånn er det i hvert fall. Men jeg var veldig fornøyd med den, og det vet jeg mange av dere som prøvde den var også. Så nå satser vi på at den her, Incredible Pore Mask altså, blir like bra. Det første vi starter med selvfølgelig er jo å fjerne all sminka, fordi det hjelper jo ikke å gøsse masse sminke inn under denne pore maska. Det funker jo ikke. Så som sagt, med tanke på at The Incredible Face Mask var såpass bra, så har jeg ganske store forhåpninger. Jeg håper virkelig at jeg kan få fiksa litt opp i porene mine her nede, for de lider litt om dagen. Så det, og så håper jeg selvfølgelig at den er like god å bruke og like lett å påføre som det The Incredible Face Mask var da, bare for å ta noen forventninger jeg har til det her da. Da er all sminka vekk, og jeg har fått med det utrolig kule hårbåndet jeg fikk av venninna mi til jul. Så det passer jo perfekt nå, ikke sant? Så da skal vi teste ut det produktet her, og se hvordan det faktisk er. Da skal vi sjekke ut selve produktet. Dette er første gangen jeg ser på produktet, faktisk. Første gangen jeg prøver produktet også, som dere sikkert har skjønt. Så dette er en sånn skikkelig gjørmemaske, altså. Her ser dere selve maska. Veldig sånn myk og glatt og litt trått å jobbe med. Virker som den trekker seg godt inn i huden nå, det lille jeg kjenner nå egentlig. Så det her, det blir bra. Skal vi prøve. Vi har altså påført maska her. Som sagt, konsistensen var veldig glatt og myk og deilig. Den lukter også utrolig godt. Den lukter litt sånn rent, litt sånn spa. Jeg får litt spa-følelse egentlig. Så den får vi se. Så som sagt, My Beauty kommer jo med de her smarte kostene som du kan vaske og bruke flere ganger. Så det her er den jeg fikk forrige gang. Så det er, hva skal jeg si, det blir så mye lettere å påføre maska ordentlig og i et jevnt lag hvis du bruker de kostene her. Så de følger altså med, så vidt jeg har skjønt det. Så da skal vi se hvordan det blir. Produktet er lett å få på kosten også. Så det blir bra. Så får vi se. Åh, så mykt. For de må ta på seg glasur. Tar vi litt ekstra godt på haka. Siden jeg har litt sånn tull der. Sånn. Og det var det siste. Den er ganske drøy i bruk faktisk. Jeg kunne nok fått litt mer ut av det, men nå er jeg på en måte dekket. Så nå er det utrolig svalt å ha på seg maska. Jeg kjenner at det er veldig deilig og, hva skal jeg si, ja, veldig svalt, rett og slett, å ha på seg maska her. Jeg kjenner at den begynner å tørke litt allerede, sånn over munnen og sånn. Så nå er jeg veldig spent på hvordan det her blir. Så nå skal den virke altså i 15-30 minutter. Den skal bli helt tørr og liksom begynne å sprekke opp litt og sånn, før vi skal vaske det av. Så får vi se. Nå har da maska vært på i 15 minutter i uka, og nå begynner det å bli litt vanskelig å snakke og smile. Så beklager hvis jeg ser litt sør ut. Men, som dere ser nå, så begynner den å bli litt tørr, og au. Så sprekker den litt opp. Du kan se litt nærmere her. Haka og litt der. Så det. Så skal den sitte på litt til, for den er ikke helt tørr i kinna, kjenner jeg. Og så skal vi vaske av og se. Den skal virke i nesten 25 minutter, så nå er den helt tørr. Og da er det vanskelig å prate. Og dere har sett hvordan den sprekker opp. Så nå skal vi fjerne den, og så skal vi se litt hvordan det blir. Så jeg håper den her er lett å fjerne. Så galt.
Så den er egentlig ganske lett å fjerne. Og huden bare har lille fjernet nå. Kjennes kjempemyk og deilig. Se her! Det kommer det bra. Herregud. Nesten ser urenheten her på håndkolen den fjerner. Som dere ser, så er den ikke så veldig vanskelig å fjerne, egentlig, og det er veldig deilig. For det er noen masker som er veldig vanskelig å få. Herregud, haka synes ikke helt annerledes ut. Ok, her må vi bare fjerne resten. Fjerne hele maska. Den var overraskende lett å fjerne, faktisk. Men bruk varmt vann, for jeg brukte litt lunka vann først, men bruk gjerne varmt vann, for da gikk det lettere av. Huden kjennes utrolig myk og deilig. Den kjennes sånn frisk, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og haka mi er jo faktisk helt glatt. Den var sånn rugglete og fylt med dritt sikkert før maska. Nå kjennes den bare kjempemykt og deilig ut, altså. Så den var faktisk like bra. Jeg tror nesten jeg likte den her bedre enn The Incredible Face Mask, egentlig. Men i alle fall, huden kjennes veldig ren og frisk. Jeg er nok litt rød i huden, for jeg tror jeg har fått i gang blodsirkulasjon. Og jeg kan helt ærlig si at jeg har prøvd sånne poremasker før, men aldri følt at jeg har gitt noe særlig effekt. Men her følte jeg seriøst hadde noe effekt, særlig på haka. Som sagt, så skal vi se litt hva jeg ser på haka. Jeg vet ikke om jeg kan se det. Det kjennes sånn ut i alle fall. Det kjennes så bra at man egentlig bare burde se det. Så ja, veldig positivt overrasket. Den skal brukes igjen. Det var altså The Incredible Pore Mask, dere. Og bruker dere rabattkoden DRAGEPORE30, skrives da rett ut P-O-R-E, akkurat som på maska, så får dere da 30% avslag på den maska, sånn at dere også kan prøve den. Jeg synes absolutt at dette er noe jeg kan stå inne for å anbefale. Jeg elsker hvordan huden min blir etter å ha brukt de maskene her. Og jeg tror at hvis du sliter veldig mye med synlige porer, med olje i huden og talg i huden, så tror jeg at du kommer til å bli veldig fornøyd med resultatet som du får av den her. De føles veldig milde og gode. Jeg får litt sånn spa-følelse når jeg bruker den faktisk, selv om jeg har det kule hårbåndet her i tillegg. Så jeg kan absolutt anbefale det til dere, og teste den ut, og se om dere også blir like fornøyd som meg.